Oppsummert viser jo denne debatten den store enigheten det er i både innretningen på det norske bidraget og det at vi faktisk skal være til stede. Og det er godt å vite, både for de som tjenestegjør på vegne av Norge i Afghanistan, men det er også bra for Norges posisjon i det internasjonale samfunnet at vi har en bred enighet bak denne innsatsen. Likevel ønsker jeg å kommentere et par ting som utenriksministeren var inne på i sitt første innlegg. Og det han sa var jo at det var en farlig eksersis å vurdere de forskjellige eventuelle opp- og nedtrekkene av amerikanske styrker. Vel, mitt poeng var å spørre om Norge har tenkt igjennom hva som eventuelt skjer med det norske bidraget, både sivilt og militært, dersom amerikanerne trekker seg storstilt ut av Faryab, der vi er tungt til stede, hva det vil ha å si for vårt bidrag, hvilke konsekvenser det vil få. Jeg var også inne på spørsmål knyttet til hva som skjer dersom den afghanske hæren og de afghanske sikkerhetsstyrkene ikke klarer å opprettholde det nivået de nå er i ferd med å få, ved hjelp blant annet av norske mentorer. Og det er etter min oppfatning viktig å vite. Det er viktig å vite at Norge har tatt høyde for endringer som kan komme til å påvirke vårt bidrag ganske kraftig. Det kan også komme endringer som ikke påvirker vårt bidrag. Jeg var bare interessert i å vite om dette er noe regjeringen har tenkt igjennom, og i så fall hvilke vurderinger som er gjort. Jeg vil si at det vil være en farlig eksersis å la være å tenke igjennom, og la være å diskutere mulige scenarier som kan komme ut av endringer på amerikansk side. Utenriksministeren var også inne på i en av replikkene sine spørsmålet om bekymring for fragmentering, og jeg er helt enig med utenriksministeren i at det er en stor bekymring for en fragmentert innsats fra 48 bidragsytere. Vi kan jo egentlig se det som en pyramide, der vi kan sette den samlede ISAF-strategien øverst, deretter sette alle 48 landene, og under det igjen sette ulike sivile militære strategier. Noen har en tettere koordinering, andre har det ikke. Og totalt sett så kan dette gi et veldig fragmentert bilde. Og utfordringen, som vi også fikk presentert da komiteen var i Afghanistan i april i fjor, var jo nettopp å få alle aktørene, til å unngå å bokstavelig talt plante flagg på de prosjektene man jobbet med. Det vil altså si at dersom man skal klare å vinne oppslutning for den afghanske regjeringen og de afghanske myndighetene, så nytter det ikke at hvert land plasserer et lite flagg på sitt prosjekt og sier at dette er en brønn bygget av USA, dette er en skole bygget av Norge. Det må oppleves som prosjekter, utvikling, framgang som kommer fra afghanske myndigheter for å vinne støtte og vinne oppslutning. Faryab er ingen norsk provins, men det er der vi er tyngst til stede, og vi har jo enda til lagd en egen strategi Faryab, noe som jo betyr at vi har selvfølgelig ekstra interesser i hva som skjer i det området, der vi har utplassert våre soldater og også tyngden av vårt sivile engasjement.